faget her, forkurset, så er det ingen eksamen, det er bare møte opp. Det er bare møte opp, det er rett. Men jeg lurer på om vi skal ha en eksamen i morgen. Hvem stemmer for det? 1, 2, 3, 4. Nei, jeg skal ikke skremme dere, men jeg har et forslag til en stor endring som vi skal gjøre i morgen. Jeg foreslår det at i morgen så regner vi gjennom noen oppgaver som noen er nå i stand til å gjøre. Da skal vi finne de øvingene på Himolex, for alt ligger jo der nå. De gamle eksamenene ligger jo der. Og så skal vi skrive ned 3-4 oppgaver som vi sammen skal gå gjennom og regne gjennom i morgen. Så dessverre, det blir ikke eksamen. Kjenner dere hvor skuldrene som gikk litt ned? Ja. Det blir ikke eksamen, men vi skal gå gjennom en eksamen. Det var litt bedre. Og da skal vi se at allerede nå så kan vi løse en del av oppgavene. Så vi foreslår det at nå går vi inn på Himolex, og så laster vi ned og finner de eksamenene og de spesifikke oppgavene vi skal gjøre, som vi kan gjøre nå, allerede. Så det vi da gjør, da vi går inn på hovedkurset da. For det er jo ikke gamle eksamener i forkurset. Vi går inn i hovedkurset. Så det vi da gjør er å gå på 44 emner. Da får vi liksom rått og røte hva som er inne her. Og da får vi en liste over alle fagene. Og dette her er jo alt mulig rart da. Så det er bare økonomifag og logistikkfag og hvor mye som vi kan gå allerede nå og kikke hvordan det er i BEDUC 2, finansregnskap, event logistics, supply chain management og så videre, sportsøkonomi, spillteori. Men la oss gå på matte. Og så skal jeg huske på å skru av den der, ja. Vi har hørt det før. Så går vi på materiell for emnet. Men en liten digresjon igjen, når vi går på videoer, så må dere velge kortvideoer der nå. For det er jo tomt på forelesninger, så velg kortvideo. Da kommer opp alt sammen. Og hvis vi ser her da, så ser vi at dette her er jo alt vi har lært om. Algebraiske uttrykk, førstegradsligninger, ABC-formel, ulikhet ISLM, nullpunkter for andre, første, andre og tredjegradsligninger, en oversikt, prosentregning, prosentvis endring. Det var det vi gjorde i forrige time. Og så her begynner kapittel 2 da. Så det er så langt har vi ikke kommet. Men hvis vi går på materiell for emne, det er den knappen der. Da kommer vi på den åpne delen av fronter. Og på 900 eksamen, der er det gamle eksamensoppgaver. Og som vi nevnte til dere tidligere, det er ikke noe med at det er gamle eksamensoppgaver der. Det er sågar hele løsningen. Så dere kan tjuvkikke på det i kveld med komplett løsning. Ja, det er ikke løsningsforslag, det er ikke bare at det er fasit, men det er komplett løsningsforslag, en avbesvarelse. Så det er komplett, altså. Så det er hvis du gjorde noe sånt eller lignende på eksamen, så får du en straight A. Helt komplett. Så da ser jeg det at den første eksamen der er fra 11. desember 2012, skal vi se på den. Skal vi se om vi bare laster ned den rette her. Ja, der ser vi den, 11. desember 2012. Og så ser vi om det er noe der. Det er stort sett oppgave 1, for det er ofte blitt sånn at det som er oppgave 1 er som tidligst i kurset. Og den siste oppgave er som det er som siste del av kurset. Sånn har det ofte blitt da. Så kan det hende mikse litt der, men oppgave 1 der er, det her kjenner vi jo til, kvadratisk funksjoner. Og det her er jo linjær funksjon. Og så skal vi finne enhetskostnad. Men her da, her er jo minimere, og det er jo derivere. Så den oppgave B der er ikke sikkert greie. Men opp med hånd. Hvor mange er det som har hørt om derivasjon før, og kan litt derivasjon fra videregående? Opp med hånd høyt. Er det noen som vet, hvis du har en funksjon, f av x er lik x i andre, hva er den deriverte av x i andre? 2x, ja.
Så den av dere som kan litt derivasjon kan gjerne gjøre den oppgaven der, men hvis dere ikke kan derivasjon, så bare hopper dere over den. Vi skal skrive opp dette her slik at dere har det. Så oppgave 1, det jo plotting og sånne ting, og se vedlegg A. Se vedlegg A, hva det for noe da? Jo, så her jo bare en tabell, og så skal du plotte en linje her et sted og lese av. Ok, så det betyr til i morgen fredag, hvordan data i morgen? 15. august. Stemmer det? Fredag 15. august. A, U, G. Da skal vi gjøre en eksamen. Eksamen, skal vi se nå. Må ha litt mindre her, så vi ser. 11. desember 2012. 11. desember 2012. Oppgave 1. Vi skal skrive det her ut på Facebook for dere, men hvis ikke, så kan dere skrive det opp bare her og nå. Vi gjør begge deler. Det var en oppgave. Skal vi gå på neste. Da ser vi videre her at det andre her, oppgave 2 og 3 og sånn, det har med elasticitet å gjøre, og det har vi ikke lært om enda. Har vi vel? Nei, jeg tror ikke vi har lært så mye om det, så det dropper vi. Greit. Da tar vi neste eksamen, som, da ser du her er eksamenen, og under her står det solution. Så hvis dere trykker på den, så får dere opp komplett løsning. Så dere må ikke jukse for mye da. Da får dere opp komplett løsning av hvordan du finner enhetskostnad og alt mulig rart. Ok. Skulle kanskje ikke sagt det, men nå er det sagt. Neste eksamen. Det er, skal vi se. Det er konteksamen som var 7. juni 2013. Skal vi se. Det var ikke den. Var det den da, tror jeg? Den. Der, det var den. 7. juni 2013. Det var en konteksamen. Og den dreier seg også om økonomi, kostnad og inntekt. Det er en kvadratisk funksjon, og det er en fortjenestesfunksjon. Den skal vi greie. Og den her skal vi greie, den neste der. Og her er det sånn maksimering-minimeringsproblem, og da er det derivasjon. Så hvis dere kan det, så gjør gjerne oppgave her, og det er relativt enkel derivasjon, da. Det er også derivasjon av den typen her. Men hvis dere er veldig usikre på det der, og ikke kan det, så bare hopp over dem som har med derivasjon å gjøre. Kan du kikke litt på løsningsforslaget og se, da. Men det er ikke fortvilet om dere ikke får til det, for vi skal jo faktisk i kapittel 3 se på derivasjon. Det tenker jeg mange av dere liker, derivasjon. Og så enhetskostnad og sånn, det kan vi finne lett. Her er sånn minimum-maksimumsproblem, og det er derivasjon igjen, da får du eventuelt bare hoppe over. Sammenligne og kommenter, og sette inn tall og regne inn, og litt kalkis. Ja, så den er god. Så da kan vi gjøre den. Skal vi se, det var 7. juni. Eksamen 7. juni 2013. Oppgave 1, det er. Greit. Neste eksamen. Det er, da er den. Det er 13. desember 2013. Det var siste hovedeksamen da. Den er nummer 5A. Nei, 18. desember var det vel? 18. desember, ja. Den er der. 18. desember 2013. Oi, så her. Der er jo faktisk generalbudsjettligningen vår. Så den må vi i hvert fall ta. Desember 2013, oppgave 1, og da greier vi hele oppgaven,
alle sammen. Vi kan alt. Så den her, den viktig. Det kanskje den første jeg vil ha tatt. Den første vi begynner på i morgen denne. Så hvis dere skal velge, så start på den i kveld. Hvis dere skal starte på noen, så start på den. Og så siste eksamen jeg har laget, for jeg har ikke vært her så lenge heller. Jeg ganske fersk. Jeg har ikke vært ansatt mer enn 1,5 år her på Høgskolen i Molde, så det ganske kort tid. I hvert fall ikke som fullstilling. Så da den siste eksamen jeg laget 3. juni i år. Og det gjør man meg ikke lenge siden. Den råfersk. Og denne her. Og her. Shell har oppdaget et nytt oljefelt i Barentshavet. Her tror jeg det må være noe for petroleumslogistikere. Opp med han som petroleumpetolog. Yes, da tar vi den oppgaven. Fagfolk har anslått at oljefunnet vil inneholde 60 milliarder fat olje, og så videre, og så videre. Andregradsligning, og her en derivasjon, kan eventuelt hoppe over den. Men denne bra å ha. Her tar man en linjær funksjon. Så det kan vi. Her det olje som holder. Og så det fortjeneste, andregradsfunksjon, det skal vi få til. Og så det maksimering, da det litt derivasjon. Så kan dere i hvert fall se på den der. Om dere ikke kan derivasjon, så kan dere i hvert fall ta en kikk. Og så begrunn og sånne ting. Dersom prisen på olje, ja, så det en del oppgaver der. Ja, og så det finansmatematikk. Med renta og avdrag og sånne ting, og det har vi ikke lært så mye om. Men ok. 4. Eksamen, hva vi sa, 3. juni 2014. Oppgave 1 også det. Alle er oppgave 1. Og så skriver vi her, i bakgrunn, PET-log. Er ikke det som forkortelsen? Petroleumslogistikk. Så disse to her, i hvert fall, og eventuelt minus derivasjoner. Prøv på derivasjon. Hvis ikke, hopp over. Hopp over. Da er vi ferdig med alle 4 eksamenene som vi har gitt. Og den 5. eksamen jeg skal gi, den blir deres. Da har vi en god plan til i morgen fredag. Da er det et lite tema til jeg har lyst til å ta opp for dere. Og la oss da se på kompendiet på side 83. I kompendiet, side 83. Det kvadratiske funksjoner, og det å plotte kvadratiske funksjoner. Og dette i hvert fall min huskeregel på hva en kvadratisk funksjon er. Når McDonald's skulle lage logoen sin, så brukte de kvadratiske funksjoner. Så M-en i McDonald's, vi har det til og med det her i Molde nå, McDonald's, det altså 2 kvadratiske funksjoner med dessverre sad face. Så det sad face. Ok, og når vi skal, og da ved andre gradsfunksjoner, det da ABC-formelen gjelder, derfor så den ABC-formelen der, den som relevant for å finne nullpunktene til en andre gradsligning. Når vi har nullpunktene til en andre gradsligning, hva kan vi gjøre da? Faktorisere. Bra. Så det en sammenheng mellom nullpunkter
og faktorisering. Så har du det ene, så har du det andre. Så når vi skal plotte disse her, for eksempel disse kubiske kvadratiske funksjonene der, da må vi plotte, lage en verditabell. Og det litt arbeid, og da må vi ha mer enn 3-4 stykker. Da må vi ha kanskje en 10-12 punkt. For at det er så mye kromninger her og der, at da må vi ha mange punkt i verditabellen. Hva kan du si om den røde funksjonen, om det, hvordan vil den gå sånn i prinsipp? Smiley. Rett, det helt riktig. Og den blå? Stemmer. Sad face. Altså, det skjer noe sånn. Og da kan vi finne for eksempel nullpunktene der, eller kryssningspunkt der. Så der ser vi kryssningspunktet mellom disse figurene. Det kan vi se bare rett og slett ved å plotte, eller vi kan regne på det algebraisk. For det to måter å løse en ligning på av den typen her. I hvert fall, det ene å bare plotte det og lese av grafen. Grafisk løsning. Og det andre algebraisk løsning som ved regning. Og hvis vi løser det på begge metodene, så må selvfølgelig det gi samme svar. Så hvis vi får ett svar på ene metoden og ett svar på andre metoden, så er det noe som er feil. Men hvis begge de to forskjellige metodene gir samme svar, så kan vi være rimelig sikre på at ja, det her er nok riktig. Kubiske funksjoner 88, og da skal vi begynne å gjøre ting. Side 88. Kubiske funksjoner. 2-3 kubiske funksjoner. Side 88. Og jeg går rett på et eksempel. Og det er altså fra Bøk 100, og det er fra bedriftsøkonomi. Kanskje det er noe fra sportsmanagement her, for jeg tror de skal ha bedriftsøkonomi i andre året. Og det er sikkert noen økonomer her som skal ha det. Ja, det er en gjeng av dere. Så la oss se litt på det. En kubisk funksjon, det er rett og slett en tredjegradsligning. Den ser sånn ut. Og der A, B, C og D, det er konstanter, eller parametre om vi vil, eller koeffisienter. Og hva er den uavhengige variabelen til denne funksjonen her? X, det stemmer. Så ser vi på følgende funksjon. Plott den kubiske kostnadsfunksjonen, der X er antall enheter av varer. En kostnadsfunksjon, da kaller vi den for K av X da. Som for eksempel 0,02x i tredje, minus 3x i andre, pluss 175x, pluss 12.320, hvor 0 er mindre enn x er mindre eller lik 175, hvor 1 og hvor 2 x er lik antall enheter heter av en vare. Plott. Det tar litt tid, så der jukser vi litt. Men det ett ord på jakt etter i forbindelse med å plotte. Hva er det første dere skal gjøre når dere skal plotte en funksjon? Tabell. Altså verditabell. Og det litt sånn arbeidskrevende, og det kjedelig at de gjør det på tavla, og da blir søvnaker sikkert, så vi bare jukser litt. Og sier at når vi gjør det,
tegne en sånn tabell og se alle punkter jeg har da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 punkter har jeg. Og da blir den sjående noe sånt ut. Ligner dette her på en kubisk funksjon, sånn som vi har snakket om det før? Hva dere syns? Uavhengig variabel, funksjonsverdi. Men jeg mener å huske det at når vi så på en sånn, når vi så på en kubisk funksjon, så så vi at ok, rette linja var sånn. En kvadratisk funksjon var sånn, og en kubisk funksjon var sånn. Man ligner den da? Ja, sier noen. Hvorfor ligner den eventuelt? Ja. Ja, den har en bratt stigning på ene siden, det er rett. Den går oppover her. Men har den samme som kamelpuklene her da? Altså, da greia her, har den det? Han har det, men mye slakkere. For det som justeres da, det er disse koeffisientene her. Så avhengig om den koeffisienten der er stor eller liten, så blir det en slakk eller veldig tydelig kamelpukkel. Eller nesten flatt, men det er ikke helt. Og så ser vi det at... Nei, der er det. X er jo antall enheter av varer. Og det må jo være positivt. Det går ikke an å snakke om minus 5 varer. Derfor så sier vi da at det her har en begrenset definisjonsmengde, altså x-en kan ikke være hvilket som helst. Altså det går ikke an å snakke om negative varer, så x-en må være positiv. Så derfor så må vi kutte av her, det skjønner vi. Den kan ikke gå liksom ned til uendeligheten der. Og her, la oss si at vi skal selge varer da, vi har ikke mer enn 175 varer. Så vi kan ikke selge mer enn det vi har, og det er liksom begrensningen vår her. Av en eller annen grunn. Kanskje vi har begrenset råstoffer, begrenset ressurser, eller kanskje begrenset manpower, så vi greier ikke å produsere flere varer enn 175. Ok, da er gyldighetsområdet dit. Så vår kostnadsfunksjon, den er beskrevet og er matematisk modellert av denne kubiske funksjonen med en begrenset definisjonsmengde. Det betyr at x-en kan ikke være hva som helst. Og vi skjønner hvorfor den er å være positiv, og vi skjønner også hvorfor den har en begrensning i dette tilfellet 175. Så det betyr at vi har kuttet av funksjonen vår, og så er den her fryktelig mye slakkere, og så har vi kuttet av funksjonen litt her. Og da ser den sånn ut. For den egentlig gjør den her da, det er selvfølgelig å gå ned sånn som dette, og den her vil også gå sånn som dette. Men siden vi skal begrense oss til 175, så kan vi bare glemme dette her. Og ikke det meningen, da blir dette resultatet. Så kommer det neste spørsmål. Og det her er så viktig, for det illustrerer et veldig bra poeng. Ut fra den plottede funksjonen, har kostnadsfunksjonen noen nullpunkter? Ja eller nei? Og er det svaret dere, hvis dere kommer frem til, rimelig utifra et økonomisk ståsted? Løft blikket opp fra kompendiet nå, og se på projektoren, slik at vi ikke er juksiske til å si og bare prøve å tenke oss til hvorfor det er som det er. La oss se på dette. Aller først,
har funktionen kostnadsfunktion alltså någon nullpunkta ja eller nej? Nej. Det är inte något antal varor vi kan producera som gör att vi får nullkostnad. Så nästa spørsmål, är det rimligt utifrån ett ekonomiskt ståsted? Det kommer an på, okej. Okay. Vad det kommer an på då? Om du producerar nok vara till att täcka kostnaden, okej. Okay. Låt mig reformulera frågorna en gång till. Är det rimligt utifrån ett ekonomiskt ståsted att kostnadsfunktionen aldrig är lik noll? Går det an att ha en kostnadsfunktion hvis du producerar bara ett bestämt antal varor, slik att kostnadsfunktionen är noll? Är det går det an? Är det rimligt? Nej. Så låt oss se på kostnaden. På uppgave B tror jag. Kostnaden K dersom vi producerar noll varor. Producerar noll antal varor. Vad är kostnaden då? Det är ju K av noll. Och så sätter vi in 0,2 gånger 0 i tredje blir 3 gånger 0 i andra blir 175 gånger 0 blir 0, ja. Och det där blir det är inte x-avhängig. Så det är 12 000. Nej, där. 12 320. Jag på jakt efter ett ord. Det är konstant, ja. Det är enig, det är konstant. Man är ett ord i ekonomisk sammanhang. Vad är 12 320? Det är faste kostnader. Det är de kostnaderna vi har. 12 320. Det är de kostnaderna vi har för vi hela tatt har producerat en enaste vare. Det är faste kostnader. Om det här är en butik, låt oss säga att det här har varit en butik och vi inte har sålt det enaste vare. Låt oss säga att det här har varit en ja, butik som säljer kvite varor och vi inte har sålt det enaste kylskåp. Vi har fortsatt strömutgifter, vi har fortsatt lejeutgifter, vi har fortsatt så vi måste löna våra ansatte. Men vi har inte sålt det enaste kylskåp. Så vi har fortsatt faste kostnader att kämpa med. Och faste kostnader är oavhängiga av hur många eller få varor vi producerar. Så den konstanten här, kan vi bara stirra på kostnadsfunktionen och utan som här något som helst gör något som helst regning utan gör något som helst plotting, så kan vi se att okej, den konstanten där som inte har något med x att göra, det är vårt faste kostnadsled. Utan en enaste regning, pur förståelse. Alle fått med seg sted, og hvis ikke, så er det på video, så kan dere se på video hvis dere ikke har skrevet henne. Jeg legger det ut også på Facebook i kveld.
Spørsmål? Jeg vil se på et lite eksempel til, og det har igjen med kostnader å gjøre, så la oss se på side 90 i kompendiet. Side 90. Rasjonale funksjoner. Og det 2-4. Rasjonale funksjoner. Side 90. Og der skal vi se på det eksempelet helt nederst der, igjen hentet fra driftsøkonomi, og der vi har her en totalkostnad, TK, som funksjon av X. TK, det står altså for totalkostnad, eller tidens krav kanskje, som 0,75 X i andre, pluss 150 X. Håper dere ser dette her, men det tørker vel ganske fort. Pluss 85.000. Hva slags spørsmål tror dere jeg har lyst til å gi for oppgave 1A? Bare ved å stirre på en oppgave der. Hva er veldig fristende å spørre om før vi helt tatt begynner å plotte, før vi helt tatt begynner å regne? Hva, hvis dere har vært mattelærer og skulle gi en eksamen, eller dere har vært beddøklærer, hva har dere ville spurt studentene i oppgave 1A? Ja, faste kostnader vi ville spurt. Dette en bedrift sin modellering av dens faste kostnader. Nei, dens totale kostnader. Hva oppgave 1A? Hva bedriftens faste kostnader? Hva svaret? 85.000. Stemmer. Men nå har vi lyst til å snakke om enhetskostnader i stedet for. La oss regne ut enhetskostnadene. Enhetskostnad. Og hva enhetskostnad? Jo, det per vare, ja. Kostnad per vare i gjennomsnitt. Så hvis vi tar et eksempel, la oss si at vi produserer, la oss si at vi driver Apple og skal produsere iPhone 6. Har den kommet forresten? Nei, men til høsten så skal vi lansere iPhone 6, og vi skal produsere iPhone 6. Og den kostnadsfunksjonen ved å produsere x antall iPhone'er er gitt ved den her. Hva kostnaden vår i snitt per iPhone? Snittkostnaden per iPhone for oss å produsere i snitt. Ja? Men nå snakker vi ikke om tall først og fremst, nå snakker vi bare om prinsipp hva det Jo, for å finne enhetskostnaden skal vi ta total enhetskostnad, det kalles TEC. Er dere enige i det? Total enhetskostnad, det jo den totale kostnad. Delt på, vi bruker hashtagget da, antall iPhone, eller antall varer. Antall produserte varer. Altså for eksempel iPhone da. Jo, men vi har jo fått nettopp oppgitt at den totale kostnaden til bedriften vår, Apple, kan modelleres ved det her, og det et fag som, som dere skal ha senere, i hvert fall en del av dere, som heter matematisk modellering i logistikk. Da modellerer vi virkeligheten og logistikken ved hjelp av funksjoner. Og da kommer vi frem til sånne typer ligninger som dette her. Da får vi en total kostnadsfunksjon, og det totale kostnaden, og så skal vi dele det på antall iPhone. La oss si da at vi produserer 5.000 iPhone. Og vi produserer 5.000 iPhone, og hvor mye koster da iPhone vår i snitt? Hva er gjennomsnittskostnaden ved å produsere
5000 iPhone'er, hva da snittkostnaden per telefon? Da må vi ta dele totalkostnaden, som det her, delt på antall, altså det T av K, delt på X. For X jo antall produserte varer, og totalkostnaden jo TK. TK. Jo, TK, det lik. Pluss 150. X. Pluss 85000. Som vi vet hva delt på X. Så denne her kan vi plotte. Denne funksjonen her kan vi plotte. Og da får vi en sånn plott som dette her. Det på side 92. Da får vi et sånt plott. Når vi plotter, og her må vi ha verditabell. Og da spør jeg dere, hva det som skal stå på den horisontale aksen? Hva en uavhengig av variabelen? X, ja. Og hva funksjonsverdien? Hva skal stå her på den vertikale? Tek av X, ja, for vi ønsker å plotte den tekken enhetskostnaden. Og da, når vi plotter den der, så blir den her et eller annet sånn som dette. For dette her en brøkk, altså en rasjonal funksjon, det et polynom delt på et annet polynom. Og da blir det, så her har vi faktisk plottet en brøkk. Og det å plotte en brøkk verken en førstegradsligning, verken en andregradsligning, eller tredjegradsligning, eller kvartegradsligning. Det noe helt nytt. Så når vi trodde vi hadde lært alt, skal vi jo si at vi har en rett linje, andregradsligning, eller tredjegradsligning, så har vi også en brøkk, eller en rasjonal funksjon. Og det jo det som overskriften her. Rasjonal funksjon. Så kan vi skrive her da, brøkk. Det litt upresist, men med det mener vi at det forholdet mellom to polynom. Og dette her et polynom, det et andregradspolynom, og hvilket polynom dette? Førstegradspolynom, for det står egentlig oppe i det første her. Så det et andregradspolynom delt på et førstegradspolynom. Og da blir det noe verken, det blir ikke noe av dette her.
Så rette linja, andre grad, tredje grads polynom en business, brøkk og plotte brøkk en helt annen business. Hvis dere på død og liv som økonomer har lyst å få den minst mulige kostnaden per iPhone, dere ønsker for enhver pris å få minst mulig kostnad per iPhone, hvor mange eller hvor få iPhone'er bør dere produsere da ifølge den modellen vi nå ser på? Løs oppgaven grafisk. Det betyr, litt forenklet sagt, se på grafen og se om du greier å svare på spørsmålet. Hvor mange eller hvor få iPhone'er bør vi produsere for å minimere kostnaden per iPhone produsert? 340. Ja, kanskje skal jeg være litt snill med dere da og gjøre sånn. Der. Sånn halvnorsk. For å få minst mulig kostnad per produsert iPhone, så bør vi produsere 335 iPhone'er. Det kan hende det sånn at fordi at det å produsere mer, da må vi ha, kanskje vi må ha en del råstoff da, for å få til det nye hippe displayet som på iPhone 6. Og de råstoffressursene det veldig knapphet på, slik at hvis vi skal ha veldig mye av dem, så går prisen til værs. For eksempel sånne ting gjør at det ikke lurt å bare produsere så mange som mulig, for da blir ting veldig dyrt, for det koster altså ekstremt mye å få det her granittråstoffet som til, for å få til displayet og den nye typen touchscreen som på iPhone 6. Derfor så går utgiftene til råstoffet veldig opp, som gjør at det ikke er så lurt å bare produsere fryktelig mange. Men hvis vi produserer veldig få, la oss si for eksempel 0 iPhone'er da, eller 1 iPhone bare. Hvis vi har bare 1 iPhone, da ser vi at da får vi nå 85 000 kroner, pluss dette her som et eller annet, så da får vi over 85 000 kroner da, i utgifter på den ene iPhone vi produserer, og det jo veldig dyrt. Så det må være noe midt imellom. Og det det som optimalisering, å finne optimum, altså det best mulig, det som enten minimerer utgiftene, eller et annet optimeringsproblem, kan være det å maksimere resultatet, profitten. Men la oss holde oss til utgiftene først, og la oss si at vi ønsker å ha så lave utgifter som mulig, og så lave enhetskostnader som mulig. Da det lures med den modellen som vi har her, og produsere en 335 iPhone. Det gir minst utgifter. Og hvor mye koster det å produsere en iPhone? Hva kostnaden per iPhone hvis vi bestemmer for å produsere 335 stykker. Hva utgiften da per iPhone? 655 kroner, ja. Det realutgiften vår per iPhone. Så må vi kanskje selge den for noe mer da. Hva koster en iPhone da uten abonnement? 5-6 tusen. Så den koster 10 ganger så mye da, som det faktisk koster å produsere den. Okay.
I neste time skal vi gjøre oppgaver, men I morgen så har vi 4 eksamensoppgaver å gjøre. Så dem vi skrev opp her. Så I morgen så skal vi ha en kjempedag altså. Det bare å glede seg.